Hei, jeg heter Mari. Jeg heter Caroline. Og vi har laget den boka der. I pappas hode. Ja, og vi vil bare si masse lykke til på Nordlys lesekonkurranse. Les masse. Vær sterke. Ja, lykke til. Hei, alle lesere. Jeg heter Simon Stranger og har akkurat nå gått meg bort i denne jungelen. Neida. Jeg har ikke det. Men jeg er forfatter og har skrevet Kokotopia-serien, og jeg er utrolig glad for å være med i Nordli Juniors lesekonkurranse, som dere også er med i. Det her blir spennende. Kjempelykke til, håper dere får mange fine leseropplevelser, og så ses vi kanskje, noen av dere, på en eller annen skole. Hvem vet? Ha det bra! Hei hei dere! Lykke til på Nordli Juniors lesekonkurranse! Hvis du er gamer og liker å game, så håper jeg du liker boka mi. Den er enkel å komme seg gjennom. Jeg heter Anders Totland. Jeg har skrevet boka Gunnars rekordbok. Lykke til med lesekonkurransen. Hei, jeg heter Nina Borge og har skrevet denne boka her. Jeg ønsker dere alle sammen skikkelig lykke til i Nordli Junior lesekonkurranse. Håper dere får lest masse kule bøker. Hei, jeg heter Arne Lindmo, og jeg har skrevet bøkene om Trollheim. Dette er den nyeste boka mi som kommer ut nå i høst, Forbannelsen i Trollskog. Lykke til på årets store lesekonkurranse, Nordli Junior! Jeg er Helene Flod. Jeg skal være med på Nordli Junior sammen med denne boka. Huset som visker i natten. Det er kjempegøy. Jeg gleder meg skikkelig til å snakke til dere om boka mi. Lykke til i konkurransen. Hei alle lesere på Nordli Junior. Nå er det ikke lenge igjen til lesekonkurransen begynner. Da håper jeg å se alle dere der. Jeg kommer i hvert fall til å være der. Jeg skal snakke om boken min som heter Romkanin på loftet. Det er første bok i serien om Milos univers. Vi ses! Hei, jeg er HL Phoenix, og jeg vil bare ønske dere lykke til i Nordli Junior lesekonkurranse i år. Jeg er aktuell med ny bok i Arkin-serien, denne tegneserien, og håper du leser masse bøker, og selvfølgelig historien om Arkin. Hei, alle som liker å lese og ikke liker å lese, lykke til i årets lesekonkurranse!